Tobias! Rolig med ball, rolig, yes! Kjør opp i! Bra ball! Bra ball! Bra, gutta! Er det Benjamin? Bare skyt! Goal! Bra, fyll et litt ned! Rolig, rett frem der hvis du kan! Bra, Tobias! Vær nærme, Oliver! Oliver, høyere! Hent ball! Simen! Litt høyere! Bra, Jakob! Oliver, Oliver, kom! Yes, da kan vi bryte! Rolig, rolig, yes! Bra, Mats! Stoppe, stoppe! En må støtte her, bra, Philip! Herlig, Philip! Smart, Benjamin! En mot dem, en mot dem! Hva sier du? Stoppera, Oskar! Inn på stoppera! Skyv ut litt da, gutta! Han opp den her! Herlig opp! Herlig opp! Skyv opp! Han bare skal ha en bås! Skyv opp igjen! Rett på mål nå! Rett på mål! Yeah.